Let's go. Hold i beina hans. Når dere kommer hit igjen, så er det bare å grabbe tak i dekk, springe rundt med det, og så skal dere over streken her. Så før dere ferdig dekk over, så går tida til dere dekker over streken. Dere kan ta opp stokkene og føle litt på hvordan dere skal ha det. Prøv å legge hånddukene der, litt sånn på skuldra, så ikke det gnager seg på den. Og så den letteste på stokken er jo en fordel. Ja. Men det er tyngre å holde. Treninger sin, det er kanskje best å ha det tyngste på. Jeg kan henge meg foran også, kanskje. Det er tyngre å holde seg på stokken, vel? Du kan ta opp stokken, og så legger du den opp på skuldra, sånn at dere får den på plass. Hæ? Nei, du må ikke miste deg. Nei, jeg håper ikke det. Det kan ikke jeg si noe på, men jeg håper ikke at jeg mister deg. De mister deg ikke. Det er du som slipper hvis du kommer. Men som sagt, da, hvis du føler at grepet... Bare ikke tenk for lenge, men når du føler at grepet, så må du si at han har stoppet. Ja, jeg skal ikke... Er dere klare? Er du klar? Ok, det teller til tre, og så er det bare å hoppe opp, og så begynner vi. 1, 2, 3!
Jeg går fra en annen vinkel. Fire av ti. Ja, du tar den, da. 20. Kom igjen, klar det! Det er på denne siden. Kom an, Lix! Det er kjempebra! 4 av 30. 35. Vi har en bit sammen, denne har den. 45. 50. Vil det bli noen dips nå, eller? Ta seg ut. 55. Å, 50 går fint. Hold i nettet!
tau her. Ok, hva skjer det da? Skal holde deg? Går det bra? Hør du bare den dronen der oppe? Hva skjer det oppe? Hva skjer det bort? Overrunner. Så bare ruller du. Kom igjen. Så ned. Overrunner. Thank you.
Told you what to chase.
you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change. Had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself. Bora.